Jeg synes det første par ukene, månedene, så synes jeg den var dritstor. Jeg måtte ringe de i klassen for å spørre hvor jeg var på skolen. For jeg forstod ikke helt hvor jeg var den. For å få sammenhengen i hvor jeg var den, liksom. Arkitekturen har jo en otroligt tydlig spegling av det historiska arvet här i Tønsberg. Alltså hamnmiljö, stora hangarbyggnader, maritima miljöer. Eleverna har högst trivsel av alla elever i Vestfold fylkeskommune. Før vi flyttet inn i nytt bygg, så var våre elever de som skårte dårligst på en rekke av disse indikatorene. Så det har vært en fantastisk fremgang, og vår opplevelse er at bygget har bidratt til dette. Det går jo kunst- og sangarkitektur, så da jeg blir veldig inspirert av, ja, av alt rundt meg egentlig, her. Jeg synes at de som henger fra taket over ved aulaen der, jeg synes de er veldig, veldig kule. At de forandrer seg, men såpass sakte at man ikke ser det, på en måte. Att visa upp de tekniska utbildningarna genom de här stora glaspartierna. Att man som verkstadselev inte blir underskuffad någonstans i något industriområde långt ut där ingen ser vad man håller på med, utan att man är placerad mitt i händelsernas centrum, vilket också skapar en otrolig stolthet. Jag syns det är bättre miljö här. Jeg husker at første skoledag, så første rektor sa, var at de hadde én regel. Det var at ingen skulle være alene. Det gjorde det veldig lett, med at jeg var den eneste fra Holmestrand som begynte på den linja jeg går. Så jeg satt aldri alene i friminutter eller noe i starten. Jeg var alltid noen jeg kunne være med. Det var greit. Ja, det er klart, vi var spredt flere steder. Nå er vi sammen, i samme bygg. Og så er det en stor fordel at vi ser hverandre. Det å bli sett er en viktig faktor for mennesker.